Jeg skal altså snakke litt om Helseatlas. Tenkte jeg skulle prøve å si litt om Helseatlas som et mulig verktøy for forbedringsarbeid, og også hva vi prøver å gjøre nå for å gjøre det til et bedre verktøy. Men først så vil jeg gjerne introdusere Helseatlas litt sånn generelt, for det er kanskje ikke alle som kjenner Helseatlasene og Helseatlas-konseptet så godt. Så jeg tenkte jeg skulle starte med å ta fram et sånn typisk Helseatlas-resultat. Det dere ser her, det er fra Helseatlas for fødselshjelp, som jeg var prosjektleder for, ja, det begynner å bli snart 3 år siden vi lanserte det. Det er en graf som viser antall som har hatt en eller annen form for komplikasjon i fødselsforløpet sitt per 1000 fødsler. Og da er det fødende i det som kalles for Robson-gruppe 1. Det er jo sånn at man deler inn fødende i ulike Robson-grupper. Det er knytta til risiko på en eller annen måte. Det er kanskje noen som kjenner dette bedre enn meg også, som iblant tilhørerne. Men Robson-gruppe 1, det er altså førstegangsfødende. De føder til termin, de går spontant til fødsel, og det er ett foster i hodeleie, og så husker jeg ikke mer. Men det er nå en undergruppe av de førstegangsfødende, da. Så vi ser her antall som da har hatt en eller annen fødselskomplikasjon per 1000 fødende i denne undergruppen av førstegangsfødende. Og det her er tall for en periode fra 2015 til 2017. De her blå søylene, det er gjennomsnittet for perioden, og så ser dere raten, som vi kaller det, fra 2015, 2016 og 2017, så sånne prikker. Nå er det på engelsk her, for det ble noe sånn, men det er ikke så nøye. Og så ser dere nedover langs y-aksen, hvis vi kan kalle det det. De resultatene her, de er jo organisert sånn at vi lager en rate for forskjellige geografiske områder. Jeg vet at det er flere av de her som står nedover her, som har sykehusnavn. For eksempel Sankt Olav og UNN, Diakonhjemmet, Lovisenberg. Men det er altså ikke fødsler som har skjedd på sykehuset. For eksempel i tilfelle Sankt Olav, da så er det ikke fødsler på Sankt Olav, men det er fødsler for kvinner som er bosatt i opptaksområdet til Sankt Olav. Ja, så vi gjør det litt vanskelig for oss selv når vi velger sykehusnavn på disse geografiske områdene som vi opererer med. Men det er litt fordi at vi ønsker på en måte å knytte det til sørge for-ansvaret for helseforetakene når vi gjør analysene våre. Så derfor så har vi valgt geografiske områder som korresponderer med helseforetakenes opptaksområder. Vi kunne i og for seg valgt hvilke som helst slags geografiske opptaksområder. Vi kunne valgt fylker, eller vi kunne valgt et eller annet tilfeldige inndelte geografiske områder. Men vi har nå valgt sykehusenes opptaksområder. Og så er det alltid selvfølgelig noen som da begynner å lure. Sånn som i tilfellet her. Ja, men det skjer jo ingen fødsler på Lovisenberg. Og det skjer jo ingen fødsler på Diakonhjemmet. Nei, det gjør det ikke. Men igjen, dette her er geografiske områder som tilsvarer opptaksområdene. Og vi vet selvfølgelig at de fødslene som skjer i Oslo-området, de skjer ikke på Diakonhjemmet og Lovisenberg. Men vi har valgt å på en måte ha noen standard opptaksområder som vi prøver å bruke i alle atlasene. Sånn at vi ikke bruker sånne fagspesifikke opptaksområder. Det gjør det lettere å sammenligne resultater fra atlas til atlas. En annen fordel med det er at det gjør at det er mulig å se, hvis man vet at det er en funksjonsfordeling, da, så gjør det at man kan se også da hvordan, la oss si, OUS da ivaretar de kvinnene som bor i et opptaksområde som ikke er liksom det
ja, det, i dette tilfellet det kanskje litt pussig eksempel, da, men i barnehelseatlaset så hadde vi faktisk slått sammen Helgeland og Nordland, tror jeg. Og der var det sånn i ettertid at de på Helgeland lurte på, eller syntes at det var ikke så hensiktsmessig, for de kunne gjerne tenke seg å se hvordan, hvordan da Nordlandssykehuset totalt sett ivaretok pasientene på Helgeland. Så at det da var slått sammen med resten av Nordland, det var ikke så bra. Så nå har vi, vi deler alltid inn i de her helseforetaksområdene som dere ser her. Og det prøver vi å holde fast på gjennom alle atlasene våre, for at det liksom skal være ja, en fast og konstant inndeling. Ok, nok om det. Ja, det som er fordelen da, ved å operere med geografiske områder og se på behandlingen til pasientene uavhengig av hvor de er behandlet, men bare utifra hvor de bor, det er at det blir mer sammenlignbart. Funksjonsfordeling kan jo ofte gjøre at pasientene som behandles på et sykehus kan være litt forskjellige fra pasientene som behandles på et annet sykehus. Men når vi gjør det på denne måten her, og ikke ser på hvor folk er behandlet, men bare deler inn etter hvor de bor, så blir pasientgruppene, de forskjellige opptaksområdene, mer sammenlignbare. Så kan det selvfølgelig være ulik kjønns- og alderssammensetning, litt grann variasjon i det i de forskjellige opptaksområdene. For eksempel i fødselsatlasset så vi jo at det var en viss forskjell på Oslo og resten av landet. Men da kan man jo justere for det da, og justere for alder i det her tilfellet, eller kjønn og alder hvis man ser på noe hvor det er to kjønn også til stede. Yes, ok. For å gå litt videre, en ting som vi alltid må spørre oss når vi ser en sånn figur som det her, en sånn variasjonsfigur, det er hvor mye av denne variasjonen er systematisk, og hvor mye er tilfeldig. Som dere ser her, de her årsratene eller årsprikkene, de spriker litt. Det er en del variasjon fra år til år i hvor stor andel av fødslene i Robson gruppe 1 som, hvor det blir komplikasjoner. Man kan kanskje trekke en sånn strek hvis man skulle prøve å si ok, ja, hva er den systematiske komponenten her da? Eller man kunne trekke en sånn strek. Jeg vil tenke egentlig at den siste der er kanskje riktigere, fordi det er jo sånn at den tilfeldige komponenten vil nok være større i noen av de mindre opptaksområdene enn i de store opptaksområdene. Mm. Ja, sånn generelt så bør man også skjele litt til opptaksområdets størrelse når man tenker litt på hvor mye av denne variasjonen i dette opptaksområdet, eller hvor mye av raten i opptaksområdet er egentlig uttrykk for tilfeldig variasjon, da, og hvor mye er systematisk variasjon. Ja. Men så er det jo også sånn at det er ikke all år-til-år-variasjon som er tilfeldig variasjon heller. I dette tilfellet, akkurat for dette resultatet, så er det nok det. Men av og til så ser vi også at du har variasjoner fra år til år som skyldes et eller annet helt spesifikt. Det kan være en analyse hvor det er med aktivitet hos avtalespesialister for eksempel, og så var det en avtalespesialist som forsvant i et område et år. Da kan plutselig aktiviteten endre seg på grunn av det. Eller vi har tidvis sett at folk i permisjon, altså foreldrepermisjon, kan gjøre utslag på en rate i et opptaksområde for enkelte analyser. Det hopper og spretter litt, og det er ikke alt som er tilfeldig, men den år-til-år-variasjonen er sånn stort sett en ganske god indikasjon da, på hvor mye tilfeldig variasjon det er i raten. Ok, så da har vi på en måte tenkt litt på at ikke all denne variasjonen er nødvendigvis systematisk. Noe av det kan være tilfeldig. Kan det være andre kilder til variasjon? Det vi alltid må spørre oss
også det jo dette med sykelighet. Kan det tenkes at det finnes noen underliggende forskjeller I sykelighet mellom geografiske områder I Norge som kan gi opphav til berettiget variasjon? I dette tilfellet så vil jeg nok ikke tro det, og vi prøver jo stort sett å velge oss ting å se på der vi tror eller der det på en måte ikke finnes noen kjent geografisk variasjon I sykelighet. Ikke alltid, noen ganger så analyserer vi også på ting hvor vi vet at det forskjeller, og da må vi ta hensyn til det når vi tolker resultatene. Men I dette tilfellet, vi gjorde en ganske grundig jobb I fødselsatlaset med å prøve å se på forskjellige risikofaktorer og se om det var noe variasjon mellom dem I disse her forskjellige opptaksområdene, og vi fant ingenting annet enn at folk I Oslo-området var litt eldre når de fødte første gang. Ja. Men det skulle jo ikke putte dem I bånn her, det skulle vel snarere putte dem I topp. Og dessuten så justerte vi jo for alder, sånn at det skulle ikke være noen sykelighetsgrunner til hvorfor det den variasjonen som vi ser her. Så hva var det vi konkluderte med I fødselsatlaset her? Det jo en del tilfeldig variasjon. Så det litt vanskelig å være veldig sterk I konklusjonen når man ser et sånt bilde som det her. Synes vi. Så det vi gjorde med akkurat det her resultatet I fødselsatlaset, det var at vi skrev ikke noe veldig bestemt om hvorvidt den variasjonen vi så var berettiget eller uberettiget. Vi skrev heller at her må man nesten se på hvert enkelt opptaksområde, og så må man se at hvis det et opptaksområde som har stabilt høye rater over tid på komplikasjoner ved fødsel, så burde man kanskje tenke seg om og se på om det noe man kan gjøre for å få ned antall komplikasjoner. Og så skrev vi rett og slett ikke noe tydelig konklusjon på om dette var en systematisk variasjon eller ikke, og om den var berettiget eller uberettiget. Vi syntes den tilfeldige variasjonen her var for stor til at det var forsvarlig å ha noen veldig bastante konklusjoner. Så dette på en måte et litt utypisk eksempel også fra et helseatlas, for ofte så vil vi jo komme til en konklusjon, men I dette tilfellet så gjorde vi faktisk ikke det. Jeg tenkte jeg også skulle ta med et eksempel på der hvor det blir enda vanskeligere. Dette på en måte, dette Robson gruppe 3, da. Dette flergangsfødende. Også spontan fødsel til termin og ett foster I hodleie. Her ser dere, her den tilfeldige variasjonen enda større. Og som dere ser, totalt antall fødsler med komplikasjoner I Norge. I gjennomsnitt per år var 523 blant fødende I den kategorien. Når vi kommer ned på så små tall, så begynner det å bli veldig, veldig vanskelig. Og når vi ser en sånn resultat som det her, så det rett og slett bare sånn. Dette kan vi ikke bruke til noe. Dette det umulig å si om her kan vi ikke konkludere rett og slett om det geografisk variasjon eller ikke. Så sånn det. Av og til må vi gi opp. Den tilfeldige komponenten blir for stor. Et eksempel til. Dette fra gynekologiatlasset. Dette inngrep for kraftig eller hyppig menstruasjon. Kirurgiske inngrep. Her det lettere. Her det også noe år til år variasjon I enkelte opptaksområder. Men det ikke så mye, og det ganske uproblematisk, synes jeg, å si at her ser vi en ganske vesentlig komponent med systematisk variasjon. Det ingen tvil om at her det mye systematisk variasjon. Og så blir det jo da igjen sånn at man må spørre seg, ja, hva skyldes det da? Det ingen kjente
variasjoner i sykeligheten. Det ikke noen som vet noe om, så vidt jeg vet, at kvinner i Nord-Trøndelag har spesielt anlegg for å få problemer med kraftig og hyppig menstruasjon sammenlignet med kvinner i Oslo-området. Så sykeligheten vel ikke en sannsynlig forklaring her. Kan det være noe med pasientpreferanser? Kvinner i Nord-Trøndelag mer interessert i å bli kirurgisk behandlet for dette enn kvinner i Oslo? Neppe. Her det ikke så vanskelig å konkludere egentlig med at dette en systematisk og uberettiget variasjon. Vi finner ingen gode forklaringer. Det som den sannsynlige forklaringen på denne variasjonen, det vel antageligvis behandlingskultur egentlig. Behandlingspraksis rett og slett bare ulik av forskjellige grunner. Og det det vanskelig for oss å si noe mer om hvorfor det sånn. Og så tenkte jeg også at jeg vil legge litt vekt på dette med disse vurderingene som vi gjør. Når vi snakker om sykelighet, for eksempel, vi helt sikre på at det ikke en variasjon, geografisk variasjon i sykelighet? Nei. Nei, vi ikke helt sikre på det. Men vi synes at det virker usannsynlig at det kan forklare hele denne variasjonen. Og det ganske viktig å ha med seg i bakhodet når man bruker helseatlas. Og når man ser på konklusjonene og vurderingene som vi har gjort. Dette styringsinformasjon. Det betyr at når vi gjør våre vurderinger, så tenker vi at vi trenger faktisk ikke å være helt sikre. Hvis vi mener at det overveiende sannsynlighet for et eller annet, for at er det systematisk og uberettiget variasjon, så konkluderer vi med det, og det lov å være uenig i de konklusjonene. Men vi, dette på en måte, det ikke, vi kan ikke jobbe med det så lenge at vi blir helt sikre. Dette hva skal man si, overordnede analyser og ment som styringsinformasjon. Og det ment som en hjelp til å vurdere og til å egentlig se på sin egen praksis og tenke gjennom. Det sånn at vi gir den riktige behandlingen? Gjør folk det likt andre steder? Det noe vi kan lære av andre? Ja. Så hvem det som får best behandling når de har kraftig eller hyppig menstruasjon? Det dem her oppe i Nord-Trøndelag? Det damer i Oslo? Eller det damer i Tromsø? det ikke godt for oss å si. Det kanskje ikke så lett for fagmiljøene å si heller. Men dette jo på en måte det som vi tenker at kanskje gjør at Helseatlas kan brukes i forbedringsarbeid. At man kanskje kan se på et sånt resultat, undre seg litt over hvorfor det sånn, og hvem det egentlig som får den beste behandlingen, og kanskje vi bør snakke litt sammen om hva vi gjør, og hvordan vi gjør det, og hvorfor. Og der stopper på en måte vi i SKDE. Dette det de medisinske fagmiljøene som må og best kan vurdere. Jobbe videre med. Så der slipper vi ballen, kan du si. Ja. Jeg tenkte jeg skulle vise dere litt også helseatlasproduktene. Altså, nå har dere jo sett disse grafene som sånne typiske variasjonsfigurer som man finner i et atlas. Men bare for å ta opp litt hvor man kan finne resultater. Det her et sånt lite screenshot fra internettet. Helseatlas på nett. Dette her Helseatlas for psykisk helsevern og rusbehandling, som ble laget av Helse Førde. Der vi har en partner i Helse Førde som også lager Helseatlas sammen med oss i SKDE. Vi får se om jeg kan klare å få opp den nettsiden, for jeg hadde lyst til å surre litt rundt på den. Skal vi se.
La meg dra den over dit. Jeg håper dere ser dette nå. Ja, det ser ut som at dere ser det. Yes, så her er det som ligger på nett på helseatlas.no, så kan man gå inn på et enkelt atlas og navigere seg inn til et sånt kartprodukt som det her. Og her får man jo opp en lignende variasjonsfigur i bånd med sånne søyler for hvert enkelt opptaksområde. Og så er det noen tall og tabeller her, og så ser man resultatene da på et kart. Og så kan man klikke seg rundt i de forskjellige resultatene. Og så finne igjen hvis det er UNN vi er interessert i da. Der har vi UNN. Og så er det selvfølgelig sånn da at hvis man da, la oss si man var interessert i man satt på UNN, og så var man interessert i å vite, ja, hva er det vi gjør det, hvor er det vi ligger på en måte i topp og bunn da? På hva slags type analyser, utvalg, er det vi kommer ut spesielt høyt eller spesielt lavt, ulikt på en måte landssnittet? Da måtte man jo holde på, og så måtte man trykke her og der, og hit og dit. Og det var ett atlas. Og så var man kanskje interessert i et annet atlas. Så da måtte man ut her, og så måtte man finne seg et nytt atlas. Og så måtte man klikke seg inn. Nå er vi interessert i gynekologi. Ja. Og så klikker man seg inn her. Og så finner man, og så må man lete og holde på. Det er litt tungvint. Vi skjønner det, at dette er litt tungvint. Det er veldig fint verktøy i og for seg til å se variasjon og til å, utforske et atlas. Men hvis man er interessert i resultatet på tvers av atlas, for eksempel, og i og for seg også innad i et atlas, og se liksom alle der man skiller seg ut, så er jo dette litt tungvint. Og så har du rapporten. Det er jo da en annen, nå skal jeg gå tilbake til PowerPointen min her igjen. Ikke den, men den. En annen mulighet for å gjøre seg kjent med resultatene, det er jo å bla i rapporten. Tradisjonelt, når vi har laget helseatlas, eller fra starten og frem til nå, så har vi laget det en sånn kartløsning på nett. Og så noen sånne utdrag som jeg har kalt for hovedfunn, som jeg ikke viser akkurat nå. Og så er det rapporten da, og det er kanskje hovedproduktet. Og det er sånn 100 sider pluss med tekst og figurer. Igjen, det er jo ikke kjempelett tilgjengelig. Og det har vi jo begynt å innse etter hvert da. Så vår modell liksom fram til nå, når vi har lansert Helseatlas og sendt produktene våre ut i verden, som vi håper at kan brukes i sykehusene til forbedringsarbeid, den er litt preget av denne modellen. Det er sånn, ja, og vær så god, bon appetit, takk, da var vi ferdige. Og så slenger vi ut en sånn rapport på nett, og noe kart og noe greier, og så håper vi at folk finner det, og så håper vi at folk bruker det. Og sånn har vi gjort det gjennom Atlas etter Atlas etter Atlas etter Atlas. Det har blitt noen etter hvert. Og vi har vel egentlig begynt å innse at den der modellen for å dele resultatene våre, den er ikke helt optimal. Vi har begynt å skjønne at vi må endre litt på hvordan vi kommuniserer med dere. Med omverdenen generelt, og vi har kommet til tanker om at vi må gjøre noe med hvordan vi tilgjengeliggjør resultatene våre. Så vi har tenkt at vi skal prøve å komme litt bort fra denne modellen her, og kanskje ikke helt dit, men litt nærmere kanskje. ja, bli litt flinkere til å komme ut, vise frem det vi holder på med, og ikke minst gjøre resultatene litt mer tilgjengelige. Og da har jeg lyst til å vise frem et annet produkt fra SKDE,
som vi har jobbet ganske mye med de siste par årene. Det noe som vi kaller for sykehusviseren. Det skal jeg også ta opp på nettsiden her. For der synes i hvert fall vi at vi finner mye inspirasjon i forhold til hvordan vi kan forbedre også helseatlasproduktene på nett fremover, som et arbeid vi har startet med også nå. Men dette her, det altså resultater fra medisinske kvalitetsregistre, og dette en sånn resultatvisningsportal som vi har laget på SKDE de siste par årene. Den ble vel lansert sånn ordentlig i høst. Og her får man altså opp resultater fra en rekke medisinske kvalitetsregistre innenfor forskjellige områder. Og jeg skal ta dere litt igjennom funksjonaliteten her. Jeg tenkte at det vi kunne gjøre, vi kunne starte med det dere ser her, at her det noen sånne knapper for måloppnåelse. Det jo sånn med sånne kvalitetsindikatorer fra kvalitetsregistrene, at man gjerne definerer om man har nådd målet eller ikke. Hvis man for eksempel trykker på den knappen her for høy måloppnåelse, så får man da opp alle indikatorene der, nå det nasjonalt da, som vises resultatene, der man nasjonalt har oppnådd målene sine for god kvalitet i behandlingen. Så kan vi jo for eksempel søke på Tromsø her da. Da får vi opp UNN Tromsø, resultater for UNN Tromsø. Sammen med nasjonalt, da får vi opp, nå har vi fortsatt inne knappen for høy måloppnåelse, så da får vi opp alle indikatorene der man på UNN Tromsø har oppnådd, eller kommet opp på høy måloppnåelse. Så kan man selvfølgelig også gjøre det motsatte og trykke på knappen for lav måloppnåelse. Hvor det vi har noe å jobbe med? Da får man opp alle de indikatorene. Vi kan jo finne oss en indikator, bare for artig, for å undersøke litt nøyere. Skal vi se, for eksempel operasjon innen 24 timer fra Nasjonalt hoftebruddregister. Her ser vi at verken i Tromsø eller nasjonalt har man greid å oppnå det målet. Det kanskje et hårete mål. Ja. Der ser dere en tidstrend, sånn har det ligget de siste årene. Hvis vi ser på her sånn, så går det an å trykke der for å få opp et sånt søylediagram, og da får man opp alle behandlingsstedene. Og nå vi altså på behandlingssteder og ikke på bosatte i opptaksområder. Så her vi over på behandlingsstedene. Så der ja, der ligger Tromsø. Vi kan også trykke på den der for å se, ok, hvor langt vi unna da? Ja, et stykke unna. Det ganske mange som et stykke unna, men det jaggu noen som har fått det til. Hva det de gjør i Flekkefjord? Har de vært like flinke de siste årene de da? Nei. De har faktisk i løpet av de siste tre årene da greid å karre seg opp på grønt nivå, kan man se av den. Og sånn kan man holde på, gå tilbake hit, for eksempel finnes det noen, hvem er det som greier det i Helse Nord da? Harstad har i hvert fall greid å karre seg så vidt opp på gult nivå. Det jo bra for dem. Har de vært like flinke lenge? Nei. De har også ligget på rødt nivå. Helt til faktisk i 2020, hvor de akkurat greide å karre seg over grensa for gult. Ja, så det her viser litt sånn, jeg ville bare vise frem litt, reklamere litt også for dette verktøyet. Og her ser dere dette gjør det litt enklere å sammenligne og se mange resultater på en gang, og se hvor det vi gjør det ikke så bra, hvor det vi gjør det bra, hvor det vi sånn midt imellom. Det går an å finne relevante sammenligningsinstitusjoner i dette tilfellet. Da.
det jo ikke alt dette som veldig lett kan overføres til helseatlas, men vi finner I hvert fall en del inspirasjon I denne løsningen og tenker at hvis helseatlas på nett også kan nærme seg litt dette her, så tror jeg vi på vei et bra sted. Yes, da har vi en halvtime igjen, og da det på tide å komme over på... Skal vi se. Da vil den ikke. Hvis jeg prøver å lukke. Der kommer vi videre. Forhåpentligvis også... Ja, flott. Da ordnet det seg. Yes. Da videre til det helseatlaset som vi arbeider med nå. Og det helseatlas for kroniske sykdommer. Da har vi valgt ut noen kroniske sykdommer. Og hvorfor har vi valgt å lage helseatlas om kroniske sykdommer? Jeg tenkte jeg skulle bare si kort om det først. Det jo alvorlige sykdommer, mange av de, og de rammer mange. Det store ressurser som brukes på disse pasientgruppene. Og en ting som I hvert fall vi har tenkt på litt spørsmål vi stiller oss da, det om det sånn at vi kan mistenke underforbruk av helsetjenester for noen av disse gruppene. Det vil jo bli interessant å se når vi kommer litt ordentlig inn I analysene. Ja. Hvilke kronikergrupper har vi altså valgt? Jeg ville si litt også om hvilke kriterier vi har brukt for å velge ut, for det jo ikke alle kroniske sykdommer vi har med, det noen. Vi hadde noen kriterier. For det første så må det være en ikke-reversibel tilstand. Den må føre til nedsatt helse. Det må være en tilstand som følges opp I spesialisthelsetjenesten over tid. Vi jobber jo stort sett med data fra spesialisthelsetjenesten og hører jo til inn under spesialisthelsetjenesten. Så det liksom spesialisthelsetjenesten som vårt anliggende. Så derfor så var det litt viktig for oss. Og så det dette med valide data. Det må være mulig faktisk å finne pasientgruppa I det som vi, datagrunnlaget som vi har, nemlig Norsk pasientregister. Og det ikke alltid like lett. Men sånn må det jo være hvis vi skal klare å gjøre noen ordentlige analyser. Og så må det være nok pasienter. Så de små, de minste pasientgruppene kan vi ikke ta med I et atlas. Det egentlig en generell begrensning for atlas. Der vi nødt til å se på ganske store pasientgrupper hvis vi skal kunne klare å dele det opp I opptaksområder og ha nok til at vi kan si noe om den geografiske variasjonen. Eller så blir det sånn som på komplikasjoner I Robson-gruppe 3. Det blir bare styr og vas og masse tilfeldig variasjon og helt umulig å si noe som helst. Så vi må ha litt store pasientgrupper. Ja. Så de sykdommene vi da kom fram til at vi kunne inkludere I dette atlaset, det psoriasis, kols, endometriose, epilepsi, hjertesvikt, artritt, inflammatorisk tarmsykdom, migrene, multiple sklerose og Parkinson. Det noen her som glimrer med sitt fravær, blant annet diabetes. Vi skulle så veldig gjerne hatt med diabetes, men dem det, de pasientene det dessverre helt umulig å klare å identifisere på en god måte I Norsk pasientregister. Det vil si det som vanskelig å skille mellom pasienter med diabetes type 1 og type 2. Vi prøvde alt mulig rart for å prøve å skille ut de med diabetes type 1, men vi har ikke greid det rett og slett. Kodingen litt for rufsete på den pasientgruppa til at vi stoler på tallene. Det måtte vi bare gi opp, men sånn det av og til. Vi må holde oss til der hvor vi har data vi kan stole på. Ok, og så vil jeg si litt grann før jeg begynner å slenge opp noen resultater her, av hvordan vi jobber med å velge ut analyser I et atlas. Ja. For det første da, så setter vi oss ned på kontorene våre, og så tenker vi litt selv.
både vi, sånn som meg, som ikke leger og ikke har bakgrunn fra helsetjenesten egentlig, men som kommer fra andre fagbakgrunner. Vi tenker litt vi også, men så har vi noen leger og folk med medisinsk kunnskap hos oss også, som hjelper oss å tenke. Og det vi tenker på, det for eksempel hva som vanlig behandling for en pasientgruppe. Der kan vi også få litt hjelp av dataene våre, ved å rett og slett undersøke det i dataene. Vi pleier å prøve å finne ut om det finnes noen retningslinjer for god behandling. Og sånne ting. Og så må vi jobbe litt med dataene og se hva er det faktisk mulig å lage analyser av. En ting sånn som diabetes, hvor vi ikke engang klarte å finne pasientene. Hvis vi klarer å finne pasientene, så vi stoler på en måte tilstandskodingen, så det ikke alltid vi stoler på prosedyrkodingen eller andre ting. Altså kodekvalitet en sentral del av arbeidet med Atlas, å finne ut om vi klarer å definere noen analyser som vi tror på, og hvor vi tror at tallene vi får ut faktisk representerer virkeligheten. Så det jobber vi ganske mye med. Og så må vi ut og prate med folk på sykehusene, de som faktisk der ute sammen med pasientene, og høre hva de interessert i. Så vi har alltid en sånn faglig referansegruppe som vi snakker mye med for å få vite litt om hva som interessante analyser for fagmiljøet. Og der har vi også mye hjelp av dem i forhold til hva vi tror på og ikke tror på av resultatene våre. Og det hender også at vi i tillegg til å ha en sånn referansegruppe sender noen konkrete spørsmål til noen enkeltsykehus. Hvis vi for eksempel ser i noen innledende analyser at det er noe som skiller seg veldig ut. Hva i all verdens land dette? Er dette kodefeil eller det reelt? Så hender det at vi tar kontakt og spør rett og slett. Så vi jobber ganske mye med analysene før vi lander hva det vi skal ha med i atlaset. Ja. Her kommer noen smakebiter fra atlaset med alle mulige tenkelige forbehold om feil og mangler. Men vi har jobbet en del med dette. Dette her da pasienter med migrene som har fått botox-behandling. Som dere ser, så det jo litt variasjon fra år til år her. Men den jo ganske interessant, akkurat den år til år variasjonen som vi ser her. For her ser det jo faktisk ut som i de aller fleste opptaksområdene at det en økning i perioden. Så her har vi nok et tilfelle av at absolutt ikke all år til år variasjon tilfeldig. Her ser det ut som at det faktisk i mange opptaksområder en systematisk økning i perioden. Og så det jo stor variasjon da. Det jo voldsom variasjon her mellom de som gir mest botoxbehandling til migrenepasienter og de som i minst grad gir botoxbehandling til migrenepasienter. Nå det vel sånn at andre enn spesialister kan gi botox, så det et lite forbehold der om at det kanskje noe som mangler her. Aktivitet som ikke foregår i spesialisthelsetjenesten. Men sånn ser det nå ut foreløpig. Ja. Dette pasienter som har multiple sklerose, og da har vi sett på pasienter som får høyaktiv behandling for multiple sklerose per 1000 innbyggere. Her det også forholdsvis stor variasjon, ikke like mye som i den forrige selvfølgelig. Men det en faktor 3 mellom Bergen som ligger på topp og Diakonhjemmet og Finnmark som ligger i bunn. Her det også en helt tydelig økning i perioden, og det på en måte, det kjent at denne behandlingsformen i større og større grad blir tatt i bruk for denne pasientgruppa. Så her det absolutt ikke all år til år variasjonen som tilfeldig variasjon.
Det siste resultatet jeg hadde lyst til å vise frem, det andel pasienter med inflammatorisk tarmsykdom som fikk biologiske legemidler. Her det også en del variasjon. Litt mindre enn i den forrige, og mye mindre enn i den første. Men fortsatt nok til at jeg tenker at dette nok. Her det noe systematisk variasjon på en eller annen måte. Sørlandet ligger på topp med nærmere 40% av pasientgruppa som fikk biologiske legemidler. På St. Olav de under 20%. Og her det også en sånn helt tydelig økning i perioden på år-til-år-variasjonen. Så der det også sånn at vi kan liksom ikke automatisk si at den år-til-år-variasjonen et uttrykk for tilfeldig variasjon. Ja. Sånn var det. Det var noen små smakebiter fra Atlaset som kommer. En liten artig sak til. Det som litt spesielt med det atlaset her, det at vi har nå fått data fra fastlege og legevakt. Vi har data fra primærhelsetjenesten, og dette blir det første atlaset SKDE lager, der vi har muligheten til å følge hver enkelt pasient mellom primær- og spesialisthelsetjenesten. Så vi kan lage analyser der vi bruker koblet data, hvor vi kan følge pasientene frem og tilbake mellom spesialist- og primærhelsetjenesten. Og en av de tingene vi da kan gjøre, det at vi kan lage sånne Venn-diagram som dette her, hvor vi kan se på psoriasis-pasienter, og så kan vi se hvor stor andel av de vi finner bare i primærhelsetjenesten, hvor stor andel vi finner bare i spesialisthelsetjenesten, og hvor stor andel vi finner i både primær- og spesialisthelsetjenesten. Så dette her et ekstremt preliminært resultat. Det ble utarbeidet i forrige uke, tror jeg, av en av analytikerne våre. Vi fikk dataene for sånn 3 uker siden, så dette veldig, veldig nytt. Men jeg synes det var litt morsomt å vise frem. Og vi synes det kjempeartig å kunne lage et atlas nå, og særlig for disse kronikergruppene, der primærhelsetjenesten viktig for mange av de i oppfølging og sånn, hvor vi har muligheten til å følge pasientene frem og tilbake mellom nivåene, og lage noen analyser som, hvor vi kan på en måte fylle ut bildet litt da, i forhold til hva vi har hatt muligheten til tidligere. Og det som også jeg hadde lyst til å si, når jeg først inne på at vi har disse dataene, det at de har vi altså. Så hvis man skulle sitte med problemstillinger, brenne inne med spørsmål, hvor man vet at her det nødvendig å følge pasienten mellom nivåene, så vi her for å hjelpe dere med de problemstillingene dere måtte ha. Og vi ønsker oss oppdrag hvor vi har muligheten til å bruke disse dataene og den muligheten til å følge pasientene mellom nivåene. Vi kan ikke love at vi kan klare å svare på alle problemstillinger. Og vi kan ikke love at vi klarer å gjøre det kjempekjapt, for vi har tross alt et atlas vi skal greie å få ut. Men hvis det noen som har tanker og problemstillinger som de ønsker å få svar på, så synes vi det kjempespennende, fordi vi trenger oppdrag fra dere ute i helseforetakene for å ha interessante og gode problemstillinger og nyttige problemstillinger å jobbe med, for å bli kjent med disse dataene, for å få mest mulig ut av de til glede og nytte for alle i helsetjenesten. Så ja. De første resultatene fra Kronikeratlaset planlegger vi å publisere i februar. Vi regner med det blir mot slutten av februar 2022. Helt til slutt så vil jeg bare si kjempekort litt om hva vi planlegger for fremtiden, for vi har nemlig noen planer klare. Vi har til og med data klare, nesten i hvert fall. Vi har tenkt, når vi ferdig med Kronikeratlaset, å begynne å jobbe med et atlas hvor vi tar for oss polikliniske radiologiske undersøkelser.
Dessverre det ikke mulig ennå å inkludere der radiologiske undersøkelser for innlagte pasienter. De dataene finnes ikke ennå, i hvert fall ikke nasjonalt. Så der må vi bare vente til alle helseregionene klarer å rapportere inn det til NPR, og NPR er klare til å utlevere sånne data. Men vi håper at vi skal få det også kanskje en dag. Vi har søkt om det, så når de finnes, så håper vi at vi skal få de. Men vi har fått tilslag på data for det som gjøres poliklinisk, og kommer til å få det utlevert sannsynligvis ganske snart. En tilknyttet studie der som vi også planlegger, det er å se på bruk av helsetjenester etter en poliklinisk radiologisk undersøkelse. Og da har vi tenkt å velge ut noen spesifikke sånne undersøkelser og se på hva skjer med pasienten etter den radiologiske undersøkelsen. Har undersøkelsen noen konsekvenser, og hva slags konsekvenser har den for behandlingen av pasienten? Det skal den jo forhåpentligvis ha. Men ja. Og så har vi også planlagt et atlas innenfor laboratorieundersøkelser innen medisinsk biokjemi. Og der har vi også fått tilslag på data som sannsynligvis er i hus, i hvert fall før vi publiserer kronikeratlaset. Så det blir to atlas og vel så det, som er i Kjømda og på planleggingsblokka. I tillegg så har vi jo også etter utallige spørsmål, oppfordringer og ønsker opp gjennom årene begynt å tenke litt mer på dette med oppdateringer. Vi har laget en oppdatering av det første atlaset. Dagkirurgiatlaset har fått sin oppdatering allerede. Men vi er veldig i tenkeboksen og jobber vel egentlig med en modell for hvordan vi kan lage oppdateringer også på de andre atlasene etter hvert. Sånn at det vil nok også begynne å komme en eller annen gang, om ikke så alt for lenge. Ja, det var det jeg hadde planlagt å fortelle dere om i dag. Og da er det 10 minutter igjen, så da er det bare å spørre spørsmål.